supert. Takk og takk. Takk skal du ha. En ny bestilling er i boks for Sara fra Etiopia. Hun gir liv til et nedlagt postkontor i Valdres. Kafédrømmen startet i det små og blir sett pris på av mange. Jeg sitter her med et bord. Selger litt mat som fingermat. Det hele begynte på et bord utenfor bygget der hun i dag driver kafé. Kaféen har vokst, og nå forbereder Sara og mannen nok en utviding. Ja, vi drømmer, og det blir den, det var Jokker butikk for. Men nå jeg driver og til å bygge her som kafé til Sara. De kom til Vang som flyktninger og valgte å bosette seg i fjellbygda sammen med sine tre barn. Men ikke alle innvandrere blir boende i norske småkommuner og flytter videre mot mer sentrale strøk. Det må kommunene gjøre noe med, mener hun, som gir råd til norske distriktskommuner. Når vi ser på kommunene, hvem de velger å jobbe for å få som nye innbyggere, så er det et hierarki og gruppe de retter innsatsen sin mot. Og øverst i det hierarkiet så finner vi typisk tilbakeflyttende barnefamilier, mens nederst i hierarkiet så er det arbeidsinnvandrere, flyktninger og familiegjenforente. Færre innbyggere kan bety dårligere skole, helse og barnehagetilbud. Hun mener innvandrerne er viktig for å stanse en slik utvikling. I mange kommuner så er det den gruppa med innvandrere som velger å flytte videre, som utgjør en ganske stor andel av utflytterne. Og nettopp derfor blir det jo veldig viktig å jobbe for å beholde disse. Noen vårdere kan kjøpe fire vårdere. Wang ser på arbeidsinnvandrere og flyktninger som viktige grupper. Og kommunens håp er at flest mulig av de som kommer langvegsfra slår seg til ro i bygda. Bygge et hus, kjøpe et hus, pusse opp et hus, sitte ungene inn i barnehage. Det er Wang-skjellinger fra første dag de bosetter seg i Wang. Så ja, vi er glad vi får alle vi får. Ho, ho, ho.